Hei alle sammen, mitt navn er Johan Sebastian Kristiansen. Jeg er 24 år, kommer fra Sandefjord. Etter endt videregående så har jeg satset fullt på sjakken og har levd nå som profesjonell sjakkspiller i 6 år. Noe jeg stortrives utrolig med. Og jeg har tenkt å ta turen innom EcoCommerce Summit. Og der har jeg nemlig hørt rykter om at det er en del av Gurusofts kunder som er sjakkinteresserte. Og jeg ønsker derfor å utfordre alle som er interessert i å spille mot meg i simultansjakk. Jeg gleder meg veldig til å komme, og det blir selvfølgelig premier til de som eventuelt klarer å slå meg. Vi ses!